beste undervannsarbeid uten tvil. Bane 7 OL-klare Lavan Soli gjorde jo en fabelaktig prestasjon i det EM i Antwerpen, nettopp på denne øvelsen. Lavan Soli altså har internasjonalt nivå, har norsk rekord på 54,83. Og det er Lavan som er soleklar i føringen her, første 50 på 26,54. Det er en sterk åpning. Tolos nummer 2, Porobic nummer 3. Lavan åpner på 26,51. Så han er bare 300 over norsk rekordnivå i åpningen her. Og det er jevnt i kampen om andre tredjeplassen. Der er Lavan Soli, og så er det Lare der tett. Der er Soli 55,97, og det er ikke alle der like bra innslag. Marco Aldabe, Bomstad BS.